Vi har drukket alkohol på jobb. Vi har to møkabrydders mennesker ved siden av meg hele tiden. Jeg vil bare få se klokka kvart på ett. Og vi har allerede drukket litt på forhånd. Vi har suttet nå. Vi har suttet og forsket nå. Da kommer Herman inn, når vi er midt inne i, så sier han «Dette er for dårlig! Dere må drikke mer!» Og nå angrer han. Åh! Greiene, nå skal vi spille spill. Vi skal improlek, og det er vi gode på. Og da skal vi teste ut hvem klarer å prestere best under påvirkning av... De ser så full ut, Annika. Det ser helt jævlig. Hvordan ser dere på måten jeg står? Nei, det er øynene dine. De går sånn. Hvem tror vi har lavest profil akkurat nå? Jeg tror det kan være meg eller Karsten. Og jeg er redd for at det er flaut å være en som... Ja, men det er flaut å på en måte ha for 0,1 promille, og så takler du det så dårlig. Men jeg føler det kan skje! Men jeg tror det er Karsten. Hvorfor kan blåse først? Jeg har akkurat tatt ekapolyptos. Da må du skylle munnen. Der, ja. Keep lowen. Der. End lesing. Du kan stoppe. Du kan stoppe. Nei. 1,3. Nei! It was at this moment that he knew. He fucked up. Jeg ser jo at jeg startet jo ganske hardt. Ganske tidlig. Ok, Annika Momrach. Jeg føler jeg kommer til å få kanskje sånn 1,3. Du har 0,4. Nei, sa jeg 1,3? Shut the fuck up! Jeg kjenner ikke hvorfor vi jubler. Jeg følte på en fellesskapsfølelse. Og jeg blir veldig trigget av fellesskapsfølelse. Jeg må presisere at i manuset så skulle vi ha 0,5. Som er godt over dobbelt promille som vi skulle være. Hvor mye tror du, Karsten? 1,1. Kai, Kai. 0,64. Jeg er den eneste som er innenfor. Reglene. Hver gang noen får et poeng, okay. Som den som ikke får poeng drikker. Den som får flest poeng, vinner. Da er vi klar for å leke. Jeg er så flau over meg selv. Da var jeg sånn, faen, jeg må droppe det her opptaket. Så tenkte jeg sånn, vet du hva? Jeg skal gjøre det her for dere. Sånn at dere kan se hvor flaut det egentlig er å være full. Det er min mission her i dag, er å vise hvordan alkohol egentlig fungerer i kroppen. I'm down! Det er nå en serie hvor jævlig mye forskjell når jeg er i promille her. Jeg føler at dere er mye mer full enn meg. Men jeg veier jo 50 kilo mer enn begge dere to. Men Karsten, kroppen din er utrolig svær. Den er liksom... Ja, det er det jeg sier. Jeg er gigastemmer. Nå, Anne, kan du la meg breie? Breie deg, ja. Breie deg. Du må si hva det var. Jeg må lage én lyd som beskriver. En lyd? En lyd. Ok. Lager du lyd? The Rock. Nei. Thor! Nei. Er det hår? Er det... You got him! You got him! You got him! Drillo! Hva er det han heter? Han er sånn gris. Erling Braut Haaland! Jeg hadde jo aldri kjent det. Hadde jo aldri kjent det. Ja, da må du legge en video om, mann! Jeg må veldig tisse. Går det? Kan jeg tisse? A few minutes later. Hvor er spennende? På engelsk! Hello, my gentlemen. This is an actor. American actor. Jackie Chan. No, a real... American actor, Jackie Chan. A movie about love. About love? Where someone... And someone in the end is has Alzheimer's. Oh no! It's real sad. Oh my god! Ryan Gosling. Nei! Jeg fikk han, men jeg har ikke lyst til å vinne den. Jeg innser nå at jeg har misforstått spillet. Jeg trodde hele poenget var å ha høyest promille. Det må jeg glede meg. Stave ordet med koppen, men jeg har dysleksi, tror jeg. Hvis jeg legger den fra meg, må jeg drikke da? Du må trekke den lille bollen først! Du må ta den lille bollen først! Du må ta den lille bollen først! Du må ta den lille bollen først! Lille bollen! Lille bollen, ta den igjen! Ja! My god! Nå! Hva står det? Mime! Ok, Mime. Hæ? En ballong? Ant-Man! Ok, Annika, drikk! Er det en millennial joke? Skriv i kommentarfeltet om du har hørt om
Ant-Man, og du er Gen Z. Jeg... Du er ferdig, Kristoffer. Ja, bra. Thank you. Det skal du faen ha. Bra jobb. Thank you. Synge. Look into my eyes. Jeg har frakta narkotika over grensa. Eirik. Jeg husker hva det heter. Eirik. Hei, Eirik. Ja. Hopper til mannen. Ja. Og han frakta hasj. Ja. Jensen i Ilsen. Ja. Jensen! Helvete! Åh, neste! Tegne. Ok. Ok, hvor er pennen? Og den har du. Helvete. Ikke okay. Sånn. Pikachu. Sed celler. Annika på jobb? Voksen og vokser. Pubertet! Ja! Yes. Drikk. Lag en lyd som beskriver ordet. Lag en lyd, ok. En lyd. Testikler. Epilepsi. Diagnose. Tourette. Nei, vet du hva? Men vi gir opp. Narkolepsi. Diabetes. Drikk. Stav ordet med kroppen. Det er en måne. Nei, jeg beskriver bokstavene. Oh, ja. Det er en C eller U eller en kønt. Nei. En U. C-U-I. Cecilie! Y-M-C-A. E. Julie Berger. Du må jo ligge det ned. Og lage en J. Det ekleste rapen jeg har hørt det hele. Stav ordet med kroppen. Lag bokstaver. Ok, helvete. Faen. Fitte. Jævla fitte. Helvete. Faen. A. Å. E. A. P. Den P bare. Ja, det er R. E. Adrenalin! Ja! Drikk, din faen! Jeg er godt klar over at jeg har høy promille her, og at det kanskje er litt ufint av meg å be dem om å drikke mer. Men det er sånn reglene er. Og når vi har en konkurranse med satte regler, så følger vi de reglene. Det er sånn verden fungerer. Og jeg drikker jo mer enn de. Jeg er ikke en dysfunksjonell alkoholiker, da. Tegne, goddammit, ok. Nei, dere vet ikke den her! Prøv, jeg kan den. Ikke hvis du må på vei til Jøffer. Borst! Lili Meister sin reality-serie. Bloggerne! Svenske hovedfruer! Du har ikke noe å skrive ord. Jo, det kan jeg. Nei, det er tegning. Nei, det er ikke svenske. Real Lives of Hollywood. Ja! Real Housewives of Beverly Hills. Ja! Drikk. Men Kristoffer, det er ikke lov å skrive O, så du får minuspoeng for denne. Ja, for minuspoeng. Det er feil, jeg hørte dysleksi. Bokstaver er ikke lov. Du får ikke det poenget. Ja. Nei. Men Karsten, som vi gjetter for. Ja. Stav ordet med kroppen! Følg med! Stav ordet med kroppen! Liten mann. Nei. Stav ordet! Fortsett! Nei! Ikke si det! En O. J-L-L. Den L. Den J. Og den E. T. To. U-to-p. To-p-et. Tourette! Drikk! En lyd som skriver ordet. Folkens, følg med nå! En lyd. Hei, lolle, nå! Faen, det var jeg innom for en. Black Sheeps! Nei. Sami? Nei, jeg har gjort. Jeg drikker. Cancel. Det var Farmen. Men det er Farmen! She has a talk show. Endigjennes! She has a talk show in Norway, you dumb bitches! Hva er det? Min mor! Ja! Annelie! Gjorde vi dette? Var dette et genuint oppdrag? Jeg husker ikke så mye. Kastet dere opp etterpå? Ja. På engelsk, hold kjeft! På engelsk, stav ordet! Okay. It's an Indian book about sex positions. Oh, Kamasutra! Kamasutra. Annika må drikke. Foot finish! Lag en lyd som beskriver ordet. Et ord. Et ord.
Ariana Grande? Trond-Viggo. Shakira. Balenciaga! Kan jeg si noe mer? Kan jeg hjelpe deg? Karsten Nei. Gjorde det. Faen, Karsten gjorde noe ord! Da må du drikke, Annika. Jeg må du drikke! Kom deg opp på mitt nivå! Du sa mange ord! Du Nei. Gjorde sånn her! Drit i, det var Justin Bieber. Fuck you. Men en Ikke fucking still. Ikke fucking still. På engelsk. Jeg hørte veldig mange si sånn, are you from California? Så dette går veldig bra. The thing. Penis. You're close. The thing in between. Rumpel. Oh no, it is exposed. Gluteus maximus. Rumpesprekk. Ja, men det var i nærheten her. Anus. Rumpesprekk. Gluteus. Gluteus. Gluteus maximus. Rumpe. Lår. Rumpe. Oh no. Tid går, Karsten. På engelsk. På engelsk. På engelsk. It's an early show on YouTube. From this channel, I'm in it. Lyver ikke, ikke lov å lyve. I'm in it. Oh, ja, I'm in it. P3. On 4. etasje. 4. etasje? Down here in the studio. It was for a little Carson while. Live. Carson Live. Livestream. Livestream. Yes, almost. But it's... What's the name of the show? 4. etasje live. Nei. Men jeg husker ikke, for det er ingen som husker at det var også sånn. What's the name of the show? Han blonde store satt i kjelleren og hadde show. Jeg gir det selv litt med Carson Blomvik. Ok. Det var det som gav meg jobben i P3 morgen! Så det var ganske greit! Okay. Det var ganske greit! Nå er du snart ferdig i 4. etasje. Ja, det er jeg faen glad for. Helvete, Jesus Christ! Altså. Satan! Karsten. 1,43. Hei! Oi. Du er ganske full, oi. Ja, jeg er ganske full, ja. Men ikke møkings. Sånn. Jeg har jobbet som dørvakt. Når jeg står i døra, så hadde jeg ikke sluppet inn noen av dere to. What?! Ja, ja. Karsten. Jeg tipper 1,1. Du hadde 1,2. Dere er ikke drunk, dere er shitface. Kommer jeg til helvete nå? Ja. Kommer jeg til helvete nå? Har du skjult kjeften med vann? Ja, ish, ish. Jeg har gjort det. Jeg har gjort det jeg har gjort. Jeg har gjort Hva det jeg betyr gjort. Ish? Jeg har gjort det jeg har gjort. Så ber jeg deg på 600 kroner. Nei, det er tull. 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 Er det en god idé for oss eller samfunnet om vi poster dette noe sted? Nei. Burde vi ikke liksom bare brenne alt? Jo. Kanskje brenne PC-en og alt dette ligger på? Men kan vi liksom gå inn i fila? Eller sånn, fordi det ligger vel, vi har vel tilgang på... Det er bare slettere med manas. Ja. Ja, kan vi fjerne alt råmaterialet? Hvis de ikke har de, så har de ingenting å klippe i. Det er råmaterialet jeg er redd for.